I oppgave 8.1 så skal vi finne partiell-deriverte. Og deretter så skal vi regne ut stigningstallet for x- og y-retningene i punktet 1.1. Før vi begynner å gjøre oppgavene, vi har forskjellige funksjoner her da, og så skal vi regne ut hvor bratt det er. Så vil jeg påpeke et par ting. For det første, vi har nå en funksjon som er avhengig av to variable. Så vi kan tenke oss at verdien, som er da z-verdien, er da høyden. Sant? Så vi har en situasjon som det her, hvor vi har x her, vi har y som går innover, og så har vi z som går oppover. Vi står i punktet 1.1. Vi står her, for eksempel. Så vi står ved punktet 1.1. Sant? Og hva er det vi spør om? Jo, vi kan tenke oss at denne funksjonen, f av x, den lever i z-rommet. Så dette her, husk at når vi har to variabler, så er variablene da planet, x, y-planet, og f av x, det er høyden. Så vi er i det tredimensionale rommet. Totalt sett. Så vi kan tenke oss at her, så for eksempel, la oss nå si at f av x er her, dette er høyden. Dette er da f i punktet 1.1, sant? Så det går oppover. Og akkurat der, tenk at vi er på en eller annen fjell, en plass i et fjell, så kikker vi langs x-retning, og så kikker vi langs y-retning som går innover, og så spør vi, hvor bratt er det akkurat i de to retningene? Altså, hvor fort stiger det? Det er på en måte bakgrunnen for oppgave 8.1. Vi står i punktet 1.1, en eller annen plass over bakken, og så ser vi hvor raskt øker det i y-retning, hvor raskt øker det i x-retning, og hvis den er negativ, ja, da synker det. Så det var en intro til oppgave 8.1.